Forestill deg at du sitter i et klasserom i Oslo, Bergen eller Trondheim, og filosofilæreren din underviser om Aristoteles. Han snakker om logikk, metafysikk, abstrakte konsepter som virker og ikke har noe med ditt virkelige liv å gjøre. Du noterer, tar eksamen, består og glemmer alt. Men hva om jeg fortalte deg at alt de lærte deg om Aristoteles ble bevisst filtrert, forenklet og tømt for sin virkelige kraft? Og hva om jeg avslørte at Aristoteles ikke bare var en teoretisk filosof som skrev om abstrakte ideer, men snarere arkitekten av et komplett livssystem som, hvis du anvendte i dag, ville transformere din eksistens radikalt i de neste 30 dagene. I dag skal jeg vise deg den ekte Aristoteles, ikke den som er i lærebøkene, men mannen som trente Alexander den store til å erobre den kjente verden, tenken som skapte den vitenskapelige metoden vi bruker til i dag, og den praktiske filosofen som utviklet en manual for menneskelig fortreffelighet så kraftfull at den ble systematisk utvannet gjennom århundrene fordi den representerte en trussel mot systemer som avhenger av din middelmådighet. Aristoteles ble født i 384 før Kristus i Stagera, en liten by i Nord-Hellas, ikke ulikt de små kystbyene i Norge. Faren hans var personlig lege for kongen av Makedonia, så fra barndommen hadde Aristoteles tilgang til privilegert kunnskap og direkte observasjon av hvordan kongelig makt fungerte. I en alder av 17 år ble han sendt til Aten for å studere ved Platons akademi. Og her begynner den første løgnen de fortalte deg. De sa at Aristoteles var Platons lydige disippel, at han bare fortsatte mesterens arbeid. Dette er fullstendig falskt. Aristoteles tilbrakte 20 år ved Platons akademi, men ikke som en blind tilhenger, men som en intern kritiker, konstant stille spørsmål, utfordre, bygge et filosofisk system radikalt motsatt av sin lærer. Da Platon døde og Aristoteles ikke ble valgt til å lede akademiet, var han ikke bitter. Han så dette som frigjøring. Han forlot Aten og begynte å bygge noe helt nytt. Her er noe de aldri fortalte deg i filosofitimene. Aristoteles var ikke en akademiker fanget i elfenbenstårn. Han var ekstraordinært praktisk, nesten brutal i sin praktikalitet. Mens Platon så mot en idealverden av perfekte former som bare eksisterte på et annet virkelighetsnivå, så Aristoteles mot den virkelige verden, håndgripelig, observerbar. Han dissekerte dyr for å forstå anatomi. Han katalogiserte planter. Han studerte politiske systemer i mer enn 150 greske bystater. Han observerte embryoer i forskjellige utviklingsstadier. Han var vitenskapsmann, biolog, politiker, etiker, alt på en gang. Og alt dette var for å svare på et enkelt besettende spørsmål. Hvordan oppnår et menneske maksimal fortreffelighet og lever et godt liv? Svaret Aristoteles utviklet er så revolusjonerende at hvis du virkelig forstod og anvendte det, ville du blitt ustøpelig. Han kalte dette eudemonia, som vanligvis oversettes som lykke. Men denne oversettelsen er forferdelig utilstrekkelig. Eudemonia er ikke øyeblikkelig nytelse, er ikke å føle seg bra, er ikke komfort. Det er noe mye dypere og kraftigere. Det er fullstendig menneskelig blomstring. Det er å realisere ditt unike potensial fullstendig som menneske. Det er fortreffelighet i handling. Og her er den avgjørende delen de aldri lærte deg. Aristoteles sa ikke at dette var et spørsmål om hell, omstendigheter, og har blitt født rik eller privilegert. Han sa at det er en ferdighet som kan utvikles gjennom bevisst og systematisk praksis. Du bygger eudemonia på samme måte som en norsk musiker bygger mesterverk på fiolin, gjennom daglig, konsistent og intensjonell praksis. Systemet Aristoteles skapte baserer seg på noe han kalte arete, fortreffelighet eller dyd. Men igjen, glem hva de lærte deg om dyd. Vi snakker ikke om å være snill, høflig eller lydig. Arete for Aristoteles betydde å fungere på ditt optimale nivå,
og være ekstraordinær i det som gjør deg menneskelig. Tenk på en kniv. Artet til en kniv er å kutte godt. En kniv som ikke kutter oppfyller ikke sin essensielle funksjon. Nå, hva er artet til et menneske? Aristoteles sa at det er fornuften, evnen til å tenke, velge, overveie. Men ikke bare tenke abstrakt, men tenke på en måte som fører til utmerket handling. Og her blir det interessant. Han identifiserte 2 kategorier av dyder, intellektuelle dyder og karakterdyder. De intellektuelle dydene utvikler du gjennom undervisning og studier. Karakterdydene utvikler du gjennom vane og gjentatt praksis. La meg gi deg et konkret eksempel du kan anvende i dag. Aristoteles snakker om dyden mot, men han definerte ikke mot som fravær av frykt eller som å gjøre noe dumt og risikabelt. Han definerte mot som den gylne middelvei mellom feighet og dumdristighet. Mot er å føle passende frykt i en farlig situasjon, men handle i henhold til fornuft likevel. Feighet er å føle overdreven frykt og ikke handle når det burde. Dumdristighet er å ikke føle nok frykt og handle hensynsløst. Nå kommer den geniale delen. Aristoteles sa at du ikke utvikler mot ved å lese om det eller tenke på det. Du utvikler mot ved å praktisere modige handlinger gjentatte ganger til det blir din andre natur. Det er som å lære å stå på ski i de norske fjellene. Du lærer ikke ved å lese en bok om ski. Du lærer ved å stå på ski, falle, reise deg, prøve igjen til kroppen og sinnet ditt internaliserer de riktige bevegelsene. Dette konseptet om den gylne middelvei, som Aristoteles kalte læren om midten, er absolutt revolusjonerende og fullstendig misforstått. De fortalte deg at Aristoteles fremmet middelmådighet, halvveis, ikke være ekstrem. Dette er nøyaktig det motsatte av hva han sa. Aristoteles' gylne middelvei er ikke det matematiske gjennomsnittet mellom 2 ekstremer. Det er det optimale punktet, fortreffelighetspunktet. Tenk på en olympisk norsk bueskytter. Målet har et senter. Å treffe sentrum er ikke å være middelmådig, det er å være utmerket. Å bomme til den ene eller andre siden er like mye feil. Den gylne middelvei er mesterverk. Og her er den viktigste delen. Den gylne middelvei er forskjellig for hver person og hver situasjon. Det som er modig for en person, kan være dumdristig for en annen. Det som er generøst i en situasjon, kan være sløsing i en annen. Du må utvikle praktisk visdom, som Aristoteles kalte phronesis, for å vite hva som er passende gyllen middelvei i hver spesifikke omstendigheter. Phronesis er sannsynligvis det mest kraftfulle og minst underviste konseptet i hele aristotelisk filosofi. Det er praktisk visdom. Det er å vite hva man skal gjøre i konkrete situasjoner. Det er evnen til å overveie godt om hva som er bra for deg og andre. Det er ikke bare teoretisk kunnskap, det er anvendt kunnskap. Og Aristoteles var absolutt klar. Du kan ikke lære phronesis fra bøker. Du kan bare utvikle det gjennom erfaring, gjennom å ta beslutninger, se konsekvensene, justere, prøve igjen. Det er derfor han sa at unge mennesker kan være matematiske genier, men sjelden har praktisk visdom. Matematikk kan du lære fra bøker. Praktisk visdom kan du bare lære ved å leve. Nå tenk på implikasjonene av dette. Det betyr at hver gang du møter en vanskelig beslutning, hver gang du handler og observerer resultatene, trener du din evne til praktisk visdom. Du bygger bokstavelig talt den mentale muskelen som tillater deg å ta bedre beslutninger i fremtiden. Aristoteles tilbrakte 3 år som personlig lærer for Alexander av Makedonia, som senere ble Alexander den store. Tenk på dette. En makedonsk tenåring ble erobrer av den kjente verden før han var 30 år. Hva lærte Aristoteles ham egentlig? De historiske tekstene er vage, men vi kan utlede fra Aristoteles' filosofiske system. Han lærte ikke Alexander å være en følger, han lærte ham å tenke selv. Han lærte ikke abstrakt teori. Han lærte observasjon av den virkelige verden og tilpasning til omstendigheter. Han lærte ikke moralsk rigiditet, han lærte intelligent fleksibilitet basert på prinsipper.
Han lærte at storhet ikke er et spørsmål om hell, men om fortreffelighet dyrket systematisk. Og Alexander anvendte dette ved å erobre territorier som gikk fra Hellas til India, ikke bare gjennom militærstyrke, men gjennom adaptiv strategi, forståelse av forskjellige kulturer, evne til å inspirere mennesker fra helt forskjellige bakgrunner. Nå vil jeg at det peiser et øyeblikk og gjør noe med meg. I kommentarfeltet her nedenfor, skriv hvilken by eller hvilket land du ser denne videoen fra nå. Jeg vil se hvor langt dette budskapet om den ekte Aristoteles når. Skriv bare din lokasjon. La oss lage et globalt kart av mennesker som oppdager sannheten om Aristoteles sammen. Gjør det nå. Det tar 5 sekunder, så kom tilbake. Dette vil være viktig for fellesskapet vi bygger. Klar. Flott. Nå til det som virkelig aldri ble fortalt deg. Aristoteles skrev omfattende om etikk, og kjernen i hans etikk er noe han kalte ergon, funksjon eller arbeid. Han argumenterte for at alt i naturen har en spesifikk funksjon. Ergon til øyet er å se. Ergon til hjertet er å pumpe blod. Ergon til en kniv er å kutte. Og hva er ergon til et menneske? Aristoteles sa at det er sjelens aktivitet i henhold til fornuft. Men hva betyr dette praktisk? Det betyr at din funksjon som menneske er å bruke din rasjonelle kapasitet til å guide livet ditt på en utmerket måte. Ikke bare overleve, men blomstre. Ikke bare eksistere, men leve godt. Og her er bomben. Han sa at en svale ikke gjør sommer, og en solskinnsdag gjør ikke lykke. Eudaimonia er ikke et toppøyeblikk, det er et levemønster opprettholdt over tid. Det er hvem du er konsekvent, ikke hva du gjør av og til. Jeg skal gi deg spesifikke praktiske teknikker avledet direkte fra Aristoteles som du kan begynne å bruke i dag. Første teknikk, identifisering av dyder. Aristoteles listet opp flere spesifikke dyder: mot, måtehold, generøsitet, storslagenhet, storsinn, passende ambisjon, tålmodighet, sannferdighet, kvikkvitthet, vennskap, rettferdighet. For hver dyd finnes det en overdrivelse og en mangel. Mot er mellom feighet og dumdristighet. Generøsitet er mellom gjerrighet og sløsing. Selvtillit er mellom overdreven ydmykhet og forfengelighet. Nå, praktisk øvelse, ta papir og penn, fordi dette fungerer bare hvis du gjør det fysisk. Skriv 3 situasjoner fra forrige uke hvor du handlet. For hver situasjon, identifiser hvilken dyd som var involvert. Deretter identifiser om du handlet i den dydige gjeldende middelvei, eller om du feilet mot siden av overdrivelse eller mangel. Vær brutalt ærlig. Hvis du var på et arbeidsmøte og forble teist da du burde ha snakket, var det mangel på mot. Hvis du eksploderte følelsesmessig på en uforholdsmessig måte, var det overdrivelse. Den gjeldende middelvei ville vært å si din sannhet på en rolig, men bestemt måte. Gjør dette for 3 situasjoner. Nå trener du nøyaktig det Aristoteles kalte karakterutvikling gjennom selvobservasjon. Andre teknikk, bevisst praksis av dyder. Aristoteles var absolutt klar. Du blir dydig ved å praktisere dydige handlinger. Du blir modig ved å gjøre modige ting. Du blir generøs ved å praktisere generøsitet. Du blir tålmodig ved å praktisere tålmodighet. Dette er ikke en metafor, det er bokstavelig. Hver handling du tar forsterker et neuralt mønster. Hvis du konsekvent handler med mot, danner hjernen din veier som gjør mot lettere neste gang. Hvis du konsekvent handler med feighet, trener du feighet. Praktisk øvelse. Velg en spesifikk dyd du vil utvikle denne uken. La oss si måtehold, selvkontroll. Nå identifiser 3 spesifikke situasjoner denne uken hvor du vil praktisere måtehold bevisst. Det kan være å ikke spise dessert du normalt ville spist. Det kan være å ikke sjekke mobilen kompulsivt. Det kan være å ikke avbryte noen når du normalt ville avbryte. Nøkkelen er at det er bevisst og bevisst. Du trener som en norsk idrettsutøver som trener til OL. Hver repetisjon teller. Tredje teknikk, utvikling av frenesis gjennom analyse av beslutninger.
Hver kveld før du legger deg, ville Aristoteles anbefale å gjennomgå beslutningene du tok i løpet av dagen. Ikke bare hva som skjedde, men overveielsesprosessen. Ta en viktig beslutning du tok i dag. Spør deg nå, hvilke alternativer vurderte jeg? Hvilke faktorer veide jeg? Hvilke verdier gedet mitt valg? Hva var resultatet? Hvis jeg kunne gå tilbake, ville jeg gjort det samme eller annerledes. Hvorfor? Dette virker enkelt, men det er utrolig kraftfullt. Du bygger en intern database av erfaringer og konsekvenser. Over tid utvikler du etisk intuisjon, evnen til å vite hva du skal gjøre i nye situasjoner basert på mønstre du har internalisert fra tidligere erfaringer. Dette er Phronesis i aksjon. Nordmenn er utmerkede på dette når det gjelder å navigere ekstreme værforhold. Du følger ikke rigide regler, du utvikler følsomhet for omstendighetene og tilpasser deg. Aristoteles sa å anvende samme type adaptiv intelligens på etiske og livsspørsmål. Fjerde teknikk, dyrking av ekte vennskap. Aristoteles dedikerte 2 av de 10 bøkene i sin nikomakiske etikk til temaet vennskap. Han anså vennskap som absolutt essensielt for det gode liv. Men han skilte mellom 3 typer vennskap. Nyttevennskap, basert på gjensidig fordel. Gledesvennskap, basert på delt moro. Og dydsvennskap, basert på gjensidig beundring for den andres karakter. De 2 første typene er skjøre og midlertidige. De slutter når nytten eller gleden slutter. Den tredje typen er dyp og varig fordi den er basert på hvem dere er, ikke på hva dere kan gjøre for hverandre. Praktisk øvelse, lag en ærlig liste over dine nære relasjoner. For hver, identifiser hvilken kategori den primært faller i. Du vil oppdage at de fleste har mange nytte- og gledesvennskaper, men svært få dydsvennskaper. Nå identifiser 1 eller 2 personer i livet ditt som du kunne utvikle dydsvennskap med. Dette er mennesker hvis karakter du genuint beundrer, som får deg til å ville bli bedre. Invester tid og reell energi i disse relasjonene. Aristoteles sa at du blir som menneskene du tilbringer tid med. Hvis du tilbringer tid med utmerkede mennesker, blir du utmerket. Hvis du tilbringer tid med middelmådige mennesker, blir du middelmådig. Velg bevisst. Femte teknikk, praksis av kontemplasjon. Aristoteles sa at den høyeste formen for menneskelig lykke kommer fra kontemplasjon, fra ren bruk av fornuft til å forstå sannheter. Men vi snakker ikke om passiv kontemplasjon, som å sitte og dagdrømme. Vi snakker om aktiv og streng refleksjon over viktige spørsmål. Sett av minst 15 minutter daglig, helst om morgenen når sinnet er ferskt, til å tenke dypt over et spesifikt spørsmål. Det kan være et etisk spørsmål. Hva er det rette å gjøre i denne komplekse situasjonen på jobben? Det kan være et eksistensielt spørsmål. Lever jeg i henhold til mine dypeste verdier? Det kan være et praktisk spørsmål. Hva er den beste måten å nå dette viktige målet? Nøkkelen er at det er fokusert tenkning uten distraksjoner. Ingen mobil, ingen musikk, ingen avbrytelser. Bare deg og ditt sinn som arbeider med et problem. Aristoteles trodde at dette var den mest distinkt menneskelige aktiviteten og kilden til største tilfredshet. Nordmenn har en naturlig fordel her på grunn av de lange periodene med mørke om vinteren som naturlig induserer introspeksjon. Bruk dette til din fordel. Nå skal jeg fortelle deg noe som fullstendig endret min forståelse av Aristoteles og som aldri undervises i filosofikurs. Aristoteles var ikke en naiv idealist. Han levde i brutale tider. Han så Aten tape krigen, så demokrati blir styrtet, så politiske henrettelser, eksiler, forræderi. Da Alexander den store døde for tidlig, var det en antimakedonsk bevegelse i Aten, og Aristoteles, for å ha vært Alexanders lærer, ble anklaget for gudsbespottelse. Han flyktet fra Aten og sa at han ikke ville tillate at byen syndet 2 ganger mot filosofi, med henvisning til henrettelsen av Sokrates. Han døde i eksil 1 år senere, 62 år gammel. Denne mannen kjente livets skjørhet, politikkens brutalitet, suksessens forbigjengelighet.
Og likevel bygde han et filosofisk system basert på ideen om at menneskelig fortreffelighet er mulig og verdt å forfølge. Ikke fordi det garanterer evig lykke eller verdslig suksess, men fordi det er hva det betyr å være fullstendig menneskelig. Her er noe avgjørende som skiller Aristoteles fra nesten alle moderne filosofer. Han skilte ikke etikk fra politikk. Han så det gode individuelle liv som intimt forbundet med fellesskapets liv. Han skrev omfattende om styringsformer, politiske systemer, konstitusjoner, og han hadde en radikalt praktisk visjon. Han spurte ikke hva som er den ideelle abstrakte regjeringen, han spurte hva som er den best mulige regjeringen gitt de virkelige omstendighetene til et spesifikt samfunn. Han studerte 158 konstitusjoner fra forskjellige greske bystater. Han observerte hva som fungerte og hva som ikke fungerte. Og konklusjonene hans er overraskende relevante for det moderne Norge. Han argumenterte for at den beste styringsformen er et moderat demokrati med en sterk middelklasse. Ekstremer av rikdom og fattigdom ødelegger samfunn. En robust middelklasse skaper stabilitet og sunn fornuft. Han sa at borgere trenger å bli utdannet ikke bare i tekniske ferdigheter, men i sivil dyd, i evnen til å delta intelligent i det offentlige liv. Se på det moderne Norge. Stabilt politisk system, sterk middelklasse, vekt på offentlig utdanning, sivil deltakelse. Dere lever et aristotelisk eksperiment og vet det ikke engang. Men Aristoteles advarte også om farer som er absolutt relevante i dag. Han sa at demokrati kan degenerere til demagogi når ledere manipulerer folkelige følelser i stedet for å appellere til fornuft. Han sa at når forskjellen mellom rike og fattige blir for stor, fragmenterer samfunnet i krigførende fraksjoner. Han sa at når mennesker slutter å verdsette fortreffelighet og dyd og bare søker nytelse og komfort, forfaller sivilisasjonen. Høres kjent ut? Dette er ikke abstrakte bekymringer fra for 2000 år siden. Dette er presserende spørsmål som Norge og ethvert vestlig demokrati møter i dag. Og Aristoteles hadde praktiske løsninger. Utdanning i dyd fra ung alder, oppmuntring til aktiv sivil deltakelse, økonomiske systemer som fremmer sterk middelklasse, ledere som styrer ved fornuft, ikke ved demagogi. Dette er ikke irrelevant filosofi. Dette er en manual for sivilisasjonens overlevelse. Aristoteles hadde også dype innsikter om utdanning som fullstendig gikk tapt i det moderne systemet. Han argumenterte for at utdanning ikke bare er overføring av informasjon, det er karakterdannelse. Du utdanner ikke bare sinnet, du utdanner hele personen. Og dette skjer ikke primært gjennom forelesninger og bøker, men gjennom praksis og eksempel. En dydig lærer lærer dyd ikke ved å snakke om den, men ved å demonstrere den i sitt eget liv og skape situasjoner hvor studenter kan praktisere den. Tenk på hvordan dette er forskjellig fra det moderne utdanningssystemet hvor lærere overfører informasjon som studenter mimer til eksamen og deretter glemmer. Aristoteles ville vært forferdelig. Han ville sagt at dette ikke er utdanning, dette er trening av papegøyer. Ekte utdanning transformerer hvem du er, ikke bare hva du vet. Og dette krever tid, gjentatt praksis, tilbakemelding, justering. Det er som å lære å spille et musikkinstrument eller mestre en sport. Det finnes ingen snarveier. Jeg skal gi deg nå en avansert teknikk avledet fra Aristoteles som bokstavelig talt kan endre livet ditt hvis du anvender den konsekvent. Aristoteles snakker om konseptet telos, formål eller mål. Alt i naturen har et telos. Eikenøtten har telos å bli et eiketre. Føl har telos å bli en moden hest. Og hva er ditt telos som menneske? Aristoteles ville sagt at det er å realisere ditt unike potensial og bli den beste versjonen av deg selv. Men her er problemet. I motsetning til eikenøtten som automatisk blir et eiketre hvis den får vann og sollys, må du bevisst velge å forfølge ditt telos. Dyp praktisk øvelse, ta en time uten avbrytelser, gå til et rolig sted, og svar skriftlig på disse spørsmålene. Første, hvis jeg levde mitt potensial fullt ut, hvem ville jeg vært?
Ikke hva jeg ville gjort eller hatt, men hvem jeg ville vært når det gjelder karakter, dyder, kapasiteter. Andre, hvilken avstand finnes mellom hvem jeg er nå og denne ideelle versjonen? Vær spesifikk. Tredje, hvilke konkrete handlinger kunne jeg ta de neste 90 dagene for å redusere denne avstanden? Ikke store dramatiske gester, men spesifikke daglige praksiser. Fjerde, hvilke vaner eller relasjoner eller omstendigheter hindrer aktivt meg fra å realisere mitt telos? Vær brutalt ærlig. Femte, er jeg villig til å gjøre vanskelige endringer for å tilpasse mitt virkelige liv med mitt virkelige potensial? Denne øvelsen vil være ubehagelig fordi den vil eksponere avstanden mellom hvem du er og hvem du kunne vært. Men Aristoteles ville sagt at denne ubehaget er begynnelsen på ekte filosofi. Så lenge du er komfortabel, vokser du ikke. Ubehaget er signalet på at du utvider utover dine nåværende grenser. Og her er noe viktig. Aristoteles fremmet ikke nevrotisk perfeksjonisme. Han erkjente at mennesker gjør feil, mislykkes, går tilbake. Poenget er ikke aldri å mislykkes. Poenget er å ha en klar retning og konsekvent bevege seg i den retningen, selv med snubling. Det er som å klatre et norsk fjell. Du klatrer ikke i en rett linje, du siksakkerer, noen ganger sklir du tilbake, noen ganger må du stoppe og hvile. Men så lenge den generelle retningen er oppover, gjør du fremgang. Nå skal jeg avsløre noe som praktisk talt ingen vet om Aristoteles. Han hadde en radikalt empiristisk visjon for sin tid. Han trodde at kunnskap begynner med sensorisk observasjon av den virkelige verden. Dette var revolusjonerende fordi Platon, hans lærer, sa at den sensoriske verden bare er skygger av en ideal virkelighet som bare kan nås gjennom ren fornuft. Aristoteles sa nei, den virkelige verden er virkelig, og vi kjenner den gjennom våre sanser og bruker deretter vår fornuft til å forstå mønstrene. Dette virker åpenbart for oss nå, men på den tiden var det filosofisk kjetteri. Og dette hadde massive konsekvenser. Aristoteles ble far til empirisk vitenskap. Han sa at hvis du vil forstå dyr, dissekerer du dyr. Hvis du vil forstå politiske systemer, studerer du virkelige politiske systemer. Hvis du vil forstå etikk, observerer du hvordan mennesker faktisk handler og hvilke handlinger som fører til menneskelig blomstring. Den empiriske og praktiske tilnærmingen var det som tillot utviklingen av moderne vitenskap århundrer senere. Men her blir det interessant. Under middelalderen adopterte den katolske kirke Aristoteles som sin offisielle filosof. Thomas Aquinas harmoniserte Aristoteles med kristen teologi. Og i prosessen ble mange av de mest radikale og praktiske elementene i Aristoteles temmet eller omtolket. Aristoteles du lærer på skolen er denne kristne, filtrerte, trygge Aristoteles. Den virkelige Aristoteles var mye mer subversiv. Han trodde ikke på liv etter døden i kristen forstand. Han trodde at sjelen døde med kroppen. Han trodde ikke på guddommelige belønninger for moralsk oppførsel. Han trodde at belønningen for dyd er selve dyden, opplevelsen av å leve godt. Han trodde ikke på guddommelig åpenbaring eller overnaturlige sannheter. Han trodde at mennesker kunne oppdage hvordan man lever gjennom fornuft og erfaring. Dette er en mye mer farlig og mye mer myndiggjørende Aristoteles. Du trenger ikke prestere eller hellige tekster eller eksterne autoriteter til å fortelle deg hvordan du skal leve. Du trenger fornuft, erfaring og bevisst praksis. Aristoteles hadde også fascinerende innsikter om psykologi som forutså moderne funn med 2000 år. Han snakket om akrasia, viljens svakhet, fenomenet å vite hva du burde gjøre, men gjøre det motsatte. Du vet du burde gå til treningsstudioet, men ser på TV. Du vet du burde studere, men ruller sosiale medier-feeder. Du vet du burde ha den vanskelige samtalen, men utsetter. Aristoteles så ikke dette som enkel moralsk svikt. Han erkjente at det er en kamp mellom forskjellige deler av sjelen. Den rasjonelle delen vet hva som er best. Den appetittlige delen vil ha umiddelbar nytelse. Den åndsfulle delen søker ære og anerkjennelse. Og disse delene konflikter ofte.
Den dydige personen den som har trent sine appetittlige og åndsfulle deler til å følge fornuftens veiledning. Men dette skjer ikke automatisk eller øyeblikkelig. Det krever år med praksis og vanedannelse. Moderne psykologi bekrefter dette. Vi vanedyr. Omtrent 40% av våre daglige handlinger vane, ikke bevisste. Hvis du vil endre livet ditt, må du endre vanene dine. Og du endrer vaner gjennom gjentatt praksis til den nye oppførselen blir automatisk. Kraftfull praktisk øvelse identifiserer en vaneoppførsel som hindrer deg fra å realisere ditt potensial. Det kan være å sjekke mobilen kompulsivt, det kan være å spise for mye, det kan være å utsette, det kan være å unngå konflikt. Nå, i stedet for å prøve å stoppe denne vanen gjennom ren viljestyrke, som sjelden fungerer på lang sikt, skap en erstatningsvane. Hvis du kompulsivt sjekker mobilen når du kjeder deg, erstatt med å ta en bok. Hvis du spiser for mye om kvelden, erstatt med å ta en spasertur. Nøkkelen at den nye vanen må tilfredsstille samme psykologiske behov som den gamle, men på en mer konstruktiv måte. Og deretter praktiser den nye vanen konsekvent i minst 60 dager. Forskning viser at det tar omtrent 2 måneder før en ny oppførsel blir automatisk. Aristoteles ville sagt, du endrer ikke hvem du gjennom dramatiske enkeltstående beslutninger, du endrer gjennom små handlinger gjentatt daglig til de blir din andre natur. Aristoteles skrev også omfattende om retorikk, kunsten å overtale. Og hans innsikter her avgjørende for å navigere den moderne veien av feilinformasjon og manipulasjon. Han identifiserte 3 former for overtalelse. Ethos, overtalelse gjennom talerens karakter. Pathos, overtalelse gjennom publikums følelser. Logos, overtalelse gjennom logikk og bevis. Og han argumenterte for at genuin retorikk bruker alle 3 i balanse. Du etablerer troverdighet gjennom demonstrert karakter, du forbinder følelsesmessig med publikum, og du presenterer solide logiske argumenter. Men han advarte også om at retorikk kan brukes til godt eller ondt. En demagog bruker pathos til å manipulere følelser uten logos eller ethos. En propagandist bruker tilsynelatende ethos og selektiv logos for å villede. Hvordan beskytter du deg selv? Ved å utvikle det Aristoteles kalte evnen til å se gjennom sofismer og gjenkjenne logiske feilslutninger og skille mellom legitime følelsesmessige appeller og følelsesmessig manipulasjon. Dette en kritisk ferdighet i den moderne verden av sosiale medier og falske nyheter. Praktisk øvelse i løpet av neste uke, hver gang du konsumerer overbevisende innhold, enten det reklame, politisk innlegg eller nyheter, analyser bevisst. Hvilken form for overtalelse brukes primært? Det appellering til talerens karakter? Det følelsesmessig manipulasjon? Det logisk argument? Alle 3 til stede i balanse eller brukes en uforholdsmessig? Det åpenbare logiske feilslutninger? Blir viktig informasjon utelatt? Blir du behandlet som en rasjonell agent i stand til å bestemme selv, eller blir du manipulert? Å gjøre dette bevisst i en uke vil trene din interne tulldetektor. Du vil begynne å se gjennom manipulasjon automatisk. Du vil bli mye vanskeligere å lure. Aristoteles ville sagt at dette en essensiell del av utdannelsen til en fri borger. En person som lett kan manipuleres ikke virkelig fri. La oss snakke nå om noe Aristoteles forstod dit, og som fullstendig ignorert i moderne kultur, forholdet mellom nytelse og lykke. Den moderne forbrukerkulturen forteller deg at lykke å maksimere nytelse og minimere smerte. Kjøp dette, opplev det, søk konstant komfort. Aristoteles ville sagt at dette en garantert oppskrift på elendighet. Han var ikke mot nytelse, men han skilte mellom nytelser som følger med dydige aktiviteter og nytelser som kommer fra meningsløs hengivelse. Nytelsen du føler etter å ha fullført et utfordrende prosjekt kvalitativt forskjellig fra nytelsen av å spise en boks sjokolade mens du ser på TV. Den første nytelse som kommer fra realisert fortreffelighet, den andre bare tom sensorisk stimulering.
Og her er den avgjørende delen. Den første typen nytelse avtar ikke med repetisjon, den blir dypere. Jo mer du blir utmerket i noe, jo mer tilfredshet får du fra det. Den andre typen nytelse følger loven om avtagende avkastning. Du trenger stadig større stimuli for å få samme nivå av tilfredshet, til det til slutt ingenting tilfredsstiller. Se på den moderne epidemien av angst og depresjon, spesielt i rike land som Norge. Aristoteles ville sagt at dette ikke er overraskende. Når du organiserer livet ditt rundt og maksimerer nytelse og komfort i stedet for å dyrke fortreffelighet og dyd, blir du uunngåelig tom. Fordi nytelse er flyktig og komfort kjeder til slutt. Men tilfredsheten som kommer fra å leve i henhold til dine dypeste verdier, fra å utvikle dine kapasiteter til det maksimale, fra å bidra meningsfullt til samfunnet ditt, den tilfredsheten er dyp og varig. Det betyr ikke at du aldri føler deg trist eller frustrert, det betyr at livet ditt har struktur og mening som bærer deg gjennom de uunngåelige vanskelighetene. Transformerende praktisk øvelse. I de neste 2 ukene, hold en dagbok over nytelse versus tilfredshet. Hver kveld før du legger deg, list aktivitetene i dagen som ga deg nytelse og aktivitetene som ga deg dyp tilfredshet. Du vil oppdage at mange aktiviteter som gir øyeblikkelig nytelse, rulle sosiale medier, spise prosessert mat, se passivt på TV, ikke dukker opp i kolonn for dyp tilfredshet. Og noen aktiviteter som kan ha vært ubehagelige i øyeblikket, å ha en vanskelig samtale, fullføre en intens trening, arbeide med et utfordrende prosjekt, dukker opp sterkt i kolonnen for tilfredshet. Etter 2 uker vil du ha klare data om hva som virkelig bidrar til din eudaimonia. Så kan du bevisst reorganisere livet ditt for å maksimere disse dype tilfredshetsaktivitetene og minimere tom hengivelse til øyeblikkelige nytelser. Aristoteles hadde også et fascinerende perspektiv på penger og materiell rikdom som er radikalt forskjellig fra hva det moderne samfunnet lærer. Han så ikke penger som onde, men så jakten på penger som et mål i seg selv som dypt problematisk. Han skilte mellom krematistikke, kunsten å tjene penger, og økonomia, kunsten å administrere et hjem eller samfunn. Den første er potensielt ubegrenset og umettelig. Du har aldri nok penger fordi du alltid kan ønske mer. Den andre har naturlige grenser, du trenger nok ressurser til å leve godt, men utover dette punktet forbedrer ikke mer livet ditt. Aristoteles ville sagt at en vise person bruker penger som et verktøy for å oppnå eudaimonia, ikke som et endelig mål. Du trenger nok materielle ressurser til å ha fritid til kontemplasjon, til å delta i det sivile liv, til å praktisere dyder som generøsitet. Men utover dette punktet hjelper ikke akkumulering av mer rikdom. Det hindrer aktivt fordi det konsumerer tid og energi som kunne vært brukt på mer verdifulle aktiviteter. Tenk på den norske moderne virkeligheten. Norge er et av verdens rikeste land per innbygger, men studier viser at lykke ikke har økt proporsjonalt med rikdom. Hvorfor? Fordi etter et visst punkt av materiell sikkerhet kjøper ikke mer penger mer eudaimonia. Faktisk kan den besettende jakten på mer ødelegge relasjoner, helse, følelse av formål. Aristoteles forstod dette for 2300 år siden. Han ville sagt at Norge har nådd punktet hvor det kollektivt kan fokusere ikke på å bli rikere, men på å leve bedre. På å dyrke kulturell fortreffelighet, på å utdype sivilt liv, på å utvikle dyder. Men dette krever et fundamentalt skifte av verdier fra kvantitativt til kvalitativt, fra å ha mer til å være bedre. Praktisk øvelse om penger, beregn ærlig hvor mye penger du virkelig trenger for å leve komfortabelt, dekke grunnleggende behov, ha rimelig sikkerhet og forfølge aktiviteter som bidrar til din eudaimonia. Ikke hva samfunnet sier du trenger, hva du virkelig trenger. For de fleste i utviklede land er det betydelig mindre enn det de tjener eller streber etter å tjene. Spør nå, hvor mye tid og energi bruker jeg på å forfølge inntekt utover dette punktet? Kunne denne tiden og energien vært bedre brukt på andre aktiviteter som bidrar mer direkte til menneskelig blomstring?
For mange vil det ærlige svaret antyde radikale livsendringer. Kanskje jobbe færre timer i en godt betalt, men meningsløs jobb og ha mer tid til familie, venner, personlig utvikling, samfunnsbidrag. Dette er ikke upraktisk romantikk, dette er anvendt aristotelisme. Aristoteles hadde også mye å si om følelsenes rolle i det gode liv, og igjen er ideene hans fullstendig forskjellige fra både stoisk følelsesmessig undertrykkelse og moderne utemmelig følelsesmessig uttrykk. Han argumenterte for at følelser ikke er iboende gode eller dårlige. Det som betyr noe er å føle passende følelse i passende intensitet på passende tidspunkt rettet mot passende objekt. Sinne er ikke alltid dårlig. Passende sinne mot genuin urettferdighet som motiverer korrigerende handling er dyd. Uforholdsmessig sinne mot trivielle krenkelser som fører til destruktiv vold er last. Frykt er ikke alltid dårlig. Passende frykt for reell fare som induserer forsiktighet er visdom. Lammende frykt for imaginære trusler er feighet. Nøkkelen er å dyrke det Aristoteles ville kalt utdannede følelser, følelser som har blitt trent gjennom fornuft og vane til å respondere passende. Tenk på hvordan dette er forskjellig fra moderne tilnærminger. Moderne kognitiv atferdsterapi sier å stille spørsmål ved irrasjonelle tanker som forårsaker negative følelser. Aristoteles ville sagt at dette er bra, men utilstrekkelig. Du endrer ikke følelser bare ved å endre tanker, du endrer følelser ved å endre handlingsvaner og persepsjon over tid. Hvis du har sosial angst, vil du ikke overvinne den bare ved rasjonelt og konkludere at folk sannsynligvis ikke vil dømme deg. Du overvinner den ved å praktisere sosiale interaksjoner gjentatte ganger til følelsessystemet ditt er omtrent. Hvis du har tendens til eksplosivt sinne, vil du ikke overvinne det bare ved å bestemme deg for å være roligere. Du overvinner det ved å praktisere rolige responser i provoserende situasjoner til de blir automatiske. Aristoteles forstod nevroplastisitet 2000 år før moderne nevrovitenskap oppdaget det. Praktisk følelsesmessig øvelse, identifisere en tilbakevendende problematisk følelse i livet ditt. Det kan være kronisk angst, det kan være hyppigsinne, det kan være misunnelse, det kan være overdreven skam. Spor nå denne følelsen i en uke. Hver gang du føler den, noter, hva var den spesifikke utløsen? Hva var intensiteten fra 0 til 10? Hvordan respektivonerte du atferdsmessig? Hva var resultatet? Etter en uke vil du se mønstre. Kanskje angsten din er alltid uforholdsmessig høy i spesifikke sosiale situasjoner. Kanskje sinnet ditt utløses alltid av å føle deg disrespektert. Nå som du ser mønsteret tidlig, kan du begynne å omtrene. Når utløsen skjer, velger du bevisst en annen respons. Du undertrykker ikke følelsen, men handler i motsetning til den. Hvis angst sier flykt, blir du. Hvis sinne sier angrip, puster du og responderer rolig. Gjør dette konsekvent i 3 måneder, og du vil bokstavelig talt røre hjernen din. Dette er aristotelisk følelsesmessig utdanning i aksjon. Nå skal jeg fortelle deg kanskje den viktigste forskjellen mellom Aristoteles og praktisk talt all moderne selvhjelp. Aristoteles trodde ikke på universelle formler som passer for alle. Han erkjente at forskjellige mennesker har forskjellige nature, forskjellige omstendigheter, forskjellige potensialer. Hva som er den didige gylne middelvei for deg kan være forskjellig for en annen person. Hva som teller som godt liv for deg kan være forskjellig for en annen. Det er ikke en enkelt vei til eudemonia. I stedet er det generelle prinsipper, dyder å dyrke, men den spesifikke anvendelsen varierer basert på hvem du er og hvor du er. Dette er samtidig frigjørende og skremmende. Frigjørende fordi det betyr at du ikke trenger å tilpasse deg en enkelt form for suksess eller lykke. Skremmende fordi det betyr at du ikke bare kan følge en formel, du må oppdage din egen vei gjennom eksperimentering og refleksjon. Tenk på hvordan dette gjelder norsk kultur. Janteloven har positive aspekter av fellesskap og likhet, men kan også undertrykke individualitet og fortreffelighet.
Aristoteles ville sagt at den rette balansen mellom individualisme og fellesskap varierer fra person til person. Noen blomstrer ved å være del av et harmonisk kollektiv, andre blomstrer ved å følge unike veier. Begge kan være dydige, begge kan oppnå eudemonia, men gjennom forskjellige ruter. Det viktige er at det er et bevisst valg basert på genuin selvkunnskap, ikke ureflektert konformitet eller automatisk opprør. Du må spørre ærlig, gitt hvem jeg er, med mine unike kapasiteter og begrensninger, i mine spesifikke omstendigheter, hvilken vei fører til min maksimale blomstring. Og så må du ha mot til å følge den veien selv når den er forskjellig fra hva andre forventer eller godkjenner. Aristoteles forstod også noe om mesterverk og ekspertise som er avgjørende viktig. Han sa at det ikke kan være utmerket i alt. Å prøve å være middelmådig god i mange ting resulterer i aldri å oppnå fortreffelighet i noe. I stedet bør du identifisere dine naturlige talenter og unike kapasiteter, og deretter dedikere fokusert og vedvarende innsats til å utvikle disse kapasitetene til det maksimale. Dette går mot den moderne kulturen av å være godt avrundet og ha mangfoldige opplevelser. Aristoteles ville sagt at bredde har verdi for unge som fortsatt oppdager talentene sine, men når de er identifisert, er dybde viktigere enn bredde. Tømreren som dedikerer 10 år til å mestre snekring oppnår en form for fortreffelighet som hobbystein som prøver snekring, maling, musikk og hagearbeid aldri vil oppnå i noe. Se på de nordiske landene historisk. Dere ble utmerkede i spesifikke områder, skipsbygning, navigasjon, overlevelse i ekstreme klimaer. Ikke ved å prøve å være middelmådige i alt, men ved å fokusere dypt på å utvikle spesifikke kapasiteter til det høyeste nivået. Aristoteles sier å anvende samme prinsipp individuelt. Identifiser dine så unike talenter, dediker så 10 000 timer, 20 000 timer, et helt liv til å utvikle dem til mesterverk. Dette er hvor du vil finne dyp tilfredshet og gjøre virkelig verdifulle bidrag. Praktisk mesterverkøvelse. Lag en ærlig liste over dine 3 største naturlige styrker. Ikke hva du ønsker de var, hva de virkelig er. De kan være kognitive ferdigheter som logisk analyse eller kreativitet. De kan være sosiale ferdigheter som empati eller lederskap. De kan være praktiske ferdigheter som håndarbeid eller fysisk koordinering. Spør nå, hvor mye av min tid og energi dedikerer jeg til å utvikle disse styrkene til det maksimale versus kompensere for svakheter eller forfølge overfladiske interesser? For de fleste vil svaret vise at de bruker for mye tid på svakheter og for lite tid på å utvikle styrker. Aristoteles ville sagt at dette er nøyaktig det motsatte av hva du burde gjøre. Utvikle styrker til fortreffelighetsnivå, og administrer svakheter bare nok til at de ikke saboterer deg. Reorganiser så livet og karrieren din rundt og maksimere bruk av dine unike styrker. Jeg skal nå gi deg den mest avanserte og transformerende teknikken i hele det aristoteliske systemet. Aristoteles snakket om viktigheten av fortreffelighetsmodeller, det han kalte spaideos, personen med utmerket karakter. Han sa at du ikke lærer dit primært fra tekster eller forelesninger, du lærer ved å observere og imitere mennesker som allerede legemliggjør dydene du streber etter å utvikle. Dette er læring ved modellering, som moderne nevrovitenskap bekrefter er den kraftigste formen for å lære komplekse atferder gjennom speilnevroner. Men Aristoteles gikk lenger. Han sa at du ikke bare skulle observere modeller på avstand, men aktivt søke å tilbringe tid med mennesker av utmerket karakter, fordi du uunngåelig blir som de du assosierer med regelmessig. Transformerende praktisk øvelse. Identifiser 3 mennesker i livet ditt eller historien som du anser som modeller for fortreffelighet i viktige områder. Det kan være noen du kjenner personlig som demonstrerer ekstraordinært mot. Det kan være en historisk skikkelse som selve Aristoteles som demonstrerer ubøyelig kunnskapsjakt. Det kan være en samfunnsleder som demonstrerer engasjement for rettferdighet. Nå, for hver, dediker ekte tid til å studere hvordan de lever eller levde.
Hvis de er historiske skikkelser, les biografier og skrifter. Hvis de er levende mennesker, søk muligheter til å samhandle, observere, lære. Og her er den avgjørende delen. I vanskelige situasjoner, spør deg selv, hva ville X gjort her? Hvordan ville X respektive nett? Dette er ikke bare fantasi. Du programmerer bokstavelig talt hjernen din med nye responsmønstre basert på observert fortreffelighet. Over tid blir disse mønstrene dine, du internaliserer dydene du observerte. Aristoteles tilbrakte de siste 12 årene av sitt liv i Aten med å lede Lykkeion, sin egen filosofiske skole. Og måten han underviste på er radikalt forskjellig fra moderne utdanning. Han gikk mens han underviste, derav fulgte hans følgere ble kalt peripatetikere, de som går. Han vektla dialog og diskusjon, ikke enveis forelesninger. Han dekket alt fra biologi til etikk til politikk til retorikk, og viste sammenhengene mellom forskjellige kunnskapsområder. Han insisterte på at studenter gjorde egne observasjoner, ikke bare stolte på autoriteter. Og han så på utdanning som en livslang prosess, ikke noe du fullfører i 20-årene. Aristoteles i 60-årene lærte fortsatt, eksperimenterte, reviderte ideene sine basert på nye observasjoner. Sammenlign dette med moderne utdanning hvor du sitter i rader, lytter passivt, mye til eksamen, og deretter slutter å lære aktivt i 20-årene. Aristoteles ville vært forferdelig. Han ville sagt at dette ikke produserer blomstrende mennesker, det produserer trenede automater. Ekte utdanning er aktiv, sosial, tverrfaglig, livslang. Det er å dyrke uendelig nysgjerrighet, ikke tilfredsstille læreplankrav. Det er å utvikle evnen til å tenke uavhengig, ikke absorbere autoritetsmeninger. Det er å transformere karakter gjennom praksis, ikke akkumulere inert informasjon. Praktisk aristotelisk utdanningsøvelse. Velg et emne som genuint fascinerer deg, ikke fordi det vil hjelpe karrieren din eller imponere andre, men fordi du er iboende nysgjerrig. Det kan være vikinghistorie, det kan være astrofysikk, det kan være etisk filosofi, det kan være tradisjonelt snekkerarbeid. Dediker nå 30 minutter per dag i 3 måneder til å lære dypt om dette. Men ikke bare passivt lese eller se videoer. Gjør egne observasjoner, eksperimenter, diskuter med andre interesserte. Lag forbindelser til andre kunnskapsområder. Still spørsmål ved autoriteter. Utvikle dine egne teorier. På slutten av 3 måneder vil du ikke bare ha akkumulert informasjon, du vil ha utviklet en dypere evne til å lære å tenke. Dette er aristotelisk utdanning, og det gjelder ethvert område i enhver alder. Nå vil jeg snakke om noe som er absolutt essensielt i det aristoteliske systemet, men fullstendig fraværende fra nesten all moderne diskusjon, lykkens rolle. Aristoteles erkjente ærlig at hell, det han kalte tykke, har en betydelig rolle i livet. Du velger ikke genene dine, fødselsfamilien din, din naturlige intelligens, landet ditt, helsen din. Og disse omstendighetene utenfor kontroll påvirker dypt mulighetene dine for eudaimonia. Aristoteles var ikke en naiv optimist som sa at hvem som helst i enhver omstendigheter kan oppnå fullstendig blomstring gjennom bare nok innsats. Han erkjente at genuine tragedier skjer, at noen møter hindringer som gjør fullstendig eudaimonia umulig uten egen skyld. Men han argumenterte også for at innenfor begrensningene Helle pålegger, er det fortsatt betydelig rom for valg og utvikling. 2 mennesker født i lignende omstendigheter kan ha radikalt forskjellige livsutfall basert på valg de tar og vaner de dyrker. Og avgjørende, selv i veldig vanskelige omstendigheter, er det fortsatt mulig å utøve dyd og oppnå noe mål av eudaimonia. Personen som møter dødelig sykdom med mot og verdighet utøver dyd selv om eksterne omstendigheter er forfellige. Den fattige personen som opprettholder integritet når det ville vært lett og lønnsomt å kompromittere oppnår moralsk fortreffelighet selv uten materiell suksess. Aristoteles opprettholdt spenningen mellom å erkjenne realiteten av hell og begrensningene det pålegger,
og insistere på at det fortsatt er betydelig menneskelig handlefrihet og mulighet for fortreffelighet innenfor disse begrensningene. Dette er spesielt relevant for det moderne Norge. Dere har hatt enorm hell ved å bli født i et av verdens rikeste, mest stabile, mest egalitære land. Dette hellet skaper ekstraordinære muligheter for eudemonia som milliarder av mennesker i verden ikke har. Aristoteles ville sagt at dette kommer med moralsk ansvar. Når du mottar fordeler ved hell, har du en plikt til å bruke dem godt, til å utvikle ditt potensial til det maksimale, til å bidra positivt til samfunnet og verden din. Å kaste bort fordelene hellet ga deg gjennom latskap eller selvskjemmelse er ikke bare personlig svikt, det er moralsk svikt. Du svikter å hedre hele millioner ønsket de hadde. Men Aristoteles ville også sagt å ikke være arrogant om hell. Du fortjener ikke fordelene du ble født med mer enn andre fortjener ulempene de ble født med. Dette burde indusere ydmykhet og medfølelse, ikke overlegenhet. Og det burde motivere arbeid for å skape sosiale systemer som minimerer helhetsrolle, som gir flere mennesker rimelige muligheter for blomstring. Dette er nøyaktig det Norge har prøvd å gjøre med sitt velferdssystem, sterke rettsstat, like utdanningsmuligheter. Det er et eksperiment i å skape sosiale forhold som tillater flere mennesker å oppnå eudemonia uavhengig av fødselsulykker. Aristoteles ville godkjent dette prosjektet fullstendig, selv om de spesifikke detaljene ville vært forskjellige på hans tid. Praktisk øvelse om hell. Lag 2 lister. Første liste, betydelige fordeler du har ved hell, ikke ved egen fortjeneste. Det kan være å ha blitt født i et rikt og stabilt land, det kan være å ha foreldre som støttet deg. Det kan være å ha rimelig helse, det kan være naturlig intelligens, det kan være ikke å ha møtt alvorlig diskriminering. Andre liste, hvordan bruker du disse fordelene? Utvikler du potensialet, hellet ga deg mulighet til å utvikle til det maksimale? Bidrar du til å gjøre verden mer rettferdig for de med mindre hell? For de fleste vil denne ærlige refleksjonen avsløre at de kaster bort enorme fordeler og svikter moralske forpliktelser disse fordelene skaper. Dette er ikke for å indusere lammende skyld, det er for å motivere konstruktiv handling. Aristoteles ville sagt, du hadde hell, flott, bruk nå dette hellet til å oppnå fortreffelighet og hjelpe andre. Aristoteles hadde også dype innsikter om hva som gjør livet meningsfullt, og igjen ødelegger ideene hans fullstendig moderne fortellinger. Den moderne kulturen sier at du finner mening ved å følge din lidenskap, gjøre det du elsker, uttrykke ditt autentiske jeg. Aristoteles ville sagt at dette er delvis sant, men farlig ufullstendig. Mening kommer ikke bare fra innsiden, den kommer fra samspillet mellom dine unike kapasiteter og veiens virkelige behov. Du finner ikke mening i isolasjon, du skaper mening ved å bidra til noe større enn deg selv. Det mest meningsfulle livet er det hvor dine naturlige styrker utvikles til fortreffelighetsnivå og deretter brukes til å løse virkelige problemer og til nytte for andre mennesker. Tenk på en norsk lege som arbeider i rurale områder. Hun utviklet medisinske kapasiteter gjennom år med hardt trening. Nå bruker hun disse kapasitetene til å helbrede syke mennesker i et samfunn som desperat trenger tjenestene hennes. Det er perfekt samsvar mellom utviklet kapasitet og virkelig behov. Dette skaper dyp mening. Kontraster med noen som fulgte overfladisk lidenskap uten å utvikle ekte kompetanse, eller noen som utviklet stor kompetanse, men bruker den bare til personlig gevinst uten å bidra til andre. Begge vil føle eksistensielt tomrom til slutt. Aristoteles sa at eudemonia krever både fortreffelighet og sosialt formål. Du må være utmerket i noe, og dette noe må bety noe for andre utover deg. Praktisk meningsøvelse. Fullfør denne setningen. Jeg er ekstraordinært god i noe som veien genuint trenger. Hvis du ikke kan fullføre ærlig, har det arbeid å gjøre på en eller begge deler. Enten må du utvikle kapasiteter til ekte fortreffelighetsnivå, eller du må finne måter å bruke kapasiteter du har til å tjene virkelige behov. Og ikke jukse med vage svar. Vær spesifikk. Jeg er ekstraordinær i grafisk design som kommuniserer komplekse budskap tidlig, og ideelle organisasjoner trenger dette for å nå flere mennesker. Jeg er ekstraordinær i presisjonssnekring, og familier trenger vellagde og holdbare møbler. Jeg er ekstraordinær i å lytte dypt uten å dømme, og ensomme og problembelastede mennesker trenger dette. Når du kan fullføre denne setningen ærlig og spesifikt, har du funnet strukturen for et meningsfullt liv.
Organiser så livet og karrieren din rundt og maksimere dette bidraget. Aristoteles brukte mye tid på å tenke på rettferdighet, både individuell rettferdighet og sosial rettferdighet. Og ideene hans her er sofistikerte og nyanserte. Han skilte mellom distributiv rettferdighet, hvordan ressurser og ære skal tildeles i et samfunn, og korrigerende rettferdighet, hvordan urett skal rettes opp. For distributiv rettferdighet argumenterte han for proporsjonalitet, ikke streng likhet. Mennesker som bidrar mer eller har større behov bør motta mer. Men definisjonen av hva som teller som verdifullt bidrag og hvem som bestemmer dette er hvor det blir politisk komplisert. Aristoteles var et produkt av sin tid og aksepterte ulikheter vi i dag anerkjenner som urettferdige, som slaveri og underordning av kvinner. Men det generelle prinsippet om proporsjonalitet basert på bidrag og behov forblir verdifullt. For korrigerende rettferdighet argumenterte Aristoteles for at målet er å gjenopprette balansen som ble forstyrret av urett. Hvis jeg stjeler 100 kroner fra deg, krever rettferdighet at jeg returnerer 100 kroner pluss kompensasjon for skade. Ikke uforholdsmessig hevn, men proporsjonal gjenoppretting. Tenk på hvordan dette gjelder det norske strafferettssystemet, som fokuserer mer på rehabilitering og gjenoppretting enn ren straff. Dette er mye mer aristotelisk enn vergammelsesystemer som bare søker å få kriminelle til å lide proporsjonalt med forbrytelsene sine. Aristoteles ville spurt, hvilken tilnærming gjenoppretter best sosial balanse og fremmer menneskelig blomstring for alle involverte, inkludert gjerningspersonen. Ofte er svaret restaurativ tilnærming, ikke straffende. Praktisk rettferdighetsøvelse, identifiser en situasjon i livet ditt hvor du føler at urettferdighet ble begått, mot deg eller andre. Analyser nå aristotelisk. Hvilken type rettferdighet er relevant, distributiv eller korrigerende? Hvis distributiv, hva ville vært rettferdig proporsjonal tildeling basert på virkelige bidrag og behov? Hvis korrigerende, hva ville gjenopprettet balanse uten å skape ny ubalanse gjennom overdreven straff? Ofte vil du oppdage at din innledende følelse av urettferdighet var basert på irrelevant sammenligning eller urealistiske forventninger. Andre ganger vil du bekrefte at genuin urettferdighet skjedde, men nå har du et rammeverk for å tenke på rettferdig og konstruktiv løsning i stedet for bare å klage eller søke hevn. Vi nærmer oss slutten, men før jeg vil gi deg den viktigste biten av hele den aristoteliske filosofien, tingen som forener alt. Aristoteles trodde dypt på teleologi, ideen om at alt i naturen har iboende formål rettet mot et mål. Eikenøtten eksisterer for å bli et eiketre. Hjertet eksisterer for å pumpe blod. Mennesker eksisterer for å oppnå eudemonia gjennom utøvelse av fornuft og dyrking av dyd. Dette er ikke formål pålagt utenfra av Gud eller samfunn, det er formål internt til selve tingenes natur. Eikenøtten trenger ikke å bli tvunget til å vokse til et eiketre, den beveger seg naturlig i den retningen hvis den får passende forhold. Tilsvarende beveger mennesker seg naturlig mot blomstring hvis de får passende utdanning, utvikler passende vaner, lever i passende samfunn. Denne teleologiske visjonen ble avvist av moderne vitenskap, som ser naturen som mekanistisk, uten iboende formål. Men interessant nok gjenoppstår den i modifiserte former i positiv psykologi, selvbestemmelsesteori, studier av menneskelig blomstring. Forskere gjenoppdager at mennesker har grunnleggende psykologiske behov, autonomi, kompetanse, tilhørighet, og at tilfredsstillelse av disse behovene fører til velvære mens frustrering av dem fører til ubehag. Dette er fundamentalt aristotelisk selv om språket er forskjellig. Aristoteles hadde rett i at det er objektive fakta om hva som tillater mennesker å blomstre. Det er ikke bare et spørsmål om subjektiv preferanse eller kulturell konstruksjon. Og dette fører til en radikale konklusjon. Det er objektivt bedre og dårligere måter å leve et menneskelig liv på. Ikke i den forstand at det er en enkelt riktig vei for alle, men i den forstand at visse livsmønstre fremmer blomstring mens andre fremmer visning. Liv dedisert til å dyrke dyder, utvikle fortreffelighet, bidra til samfunn, forfølge kunnskap, danne dype vennskap. Dette fører objektivt til mer eudemonia enn liv dedisert til å akkumulere rikdom uten slutt, søke tomme nytelser, unngå utfordringer, isolere seg sosialt. Aristoteles uttrykker ikke bare personlig preferanse, han gjorde et empirisk krav om menneskelig natur som 2000 år med erfaring og moderne forskning i stor grad bekrefter. Dette er samtidig inspirerende og utfordrende.
Inspirerende fordi det betyr at vi ikke er tapt i moralsk relativisme hvor enhver livsform er like god som enhver annen. Det er retning, det er sannheter om menneskelig blomstring som vi kan oppdage og anvende. Utfordrende fordi det betyr at mange populære måter å leve på, jage status og rikdom uopphørlig, søke konstant komfort, unngå vanskeligheter, leve overfladisk, er objektivt veier til elendighet selv om samfunnet glorifiserer dem. Du har valg. Du kan følge mengden og leve som Aristoteles forutså vil føre til tomhet, eller du kan ha mot til å leve annerledes basert på dypere forståelse av menneskelig natur. Så hva skal du gjøre med alt dette? Aristoteles var ikke bare teoretiker, han var suprement praktisk. Han ville gitt deg en konkret handlingsplan. Først, dediker betydelig tid til selvkunnskap. Hva er dine unike naturlige talenter? Hvilke dyder besitter du allerede i noen grad, og hvilke trenger utvikling? Hvilke eksterne omstendigheter møter du, fordeler og begrensninger? Hva slags liv ville være eudemonia for deg spesifikt gitt hvem du er? For det andre, identifiser gapet mellom hvor du er og hvor du kunne vært. Vær ærlig om karaktermangler, destruktive vaner, giftige relasjoner, suboptimale livssituasjoner. For det tredje, skap en spesifikk plan for daglige praksiser som gradvis lukker dette gapet. Hvilken dyd vil du praktisere i dag? Hvilken vane vil du begynne å endre? Hvilket forhold vil du dyrke eller avslutte? For det fjerde, handle. Ikke i morgen, i dag. Ta en liten, men konkret handling i retning fortreffelighet. For det femte, reflekter over konsekvensene. Juster, gjenta. Dette er aristotelisk liv, ikke en enkelt hendelse, men en livslang prosess av inkrementell vekst mot ditt maksimale potensial. Og her er hvor du har en fordel over Aristoteles. Han hadde ikke 2000 år med tilleggsmenneskelig erfaring å lære fra. Han hadde ikke moderne nevrovitenskap som bekrefter og raffinerer intuisjonene hans. Han hadde ikke eksempler på samfunn som det moderne Norge som skapte eksepsjonelt gunstige sosiale forhold for blomstring. Du har alt dette. Du kan ta det aristoteliske rammeverket og kombinere det med moderne kunnskap og moderne omstendigheter for å skape et liv av fortreffelighet som Aristoteles ville anerkjent, men som går utover hva han forestilte seg mulig. Du kan være en aristotelisk, ta det beste av hans gamle visdom og anvende det med moderne verktøy. Men dette krever mot. Det krever mot å leve annerledes enn hva reklame forteller deg, annerledes enn hva sosiale medier glamoriserer, annerledes enn hva venner forventer. Det krever mot å dedikere år til å utvikle ekte fortreffelighet i stedet for å jage raske overfladiske suksesser. Det krever mot å vurdere karakteren din ærlig og gjøre vanskelige endringer. Det krever mot å prioritere langsiktig blomstring over kortsiktig nytelse. Men Aristoteles ville minnet deg om at mot selv er en dyd du utvikler ved å praktisere modige handlinger. Du venter ikke til du føler deg modig. Du handler modig, og gjennom gjentatt handling utvikler du mot. Så begynn i dag med en liten, men modig handling i retning fortreffelighet. Nå vil jeg at du skal gjøre noe. Hvis denne videoen resonerte med deg, hvis noe du hørte her berørte noe sant inne i deg, ikke la denne følelsen fordampe. Klikk på abonneringsknappen nå. Aktiver bjellen. Fordi jeg vil fortsette å bringe eldgammel filosofi anvendt på moderne liv, visdom testet gjennom årtusener, men presentert på en måte du kan bruke umiddelbart. Jeg selger ikke kurs, jeg lover ikke magiske formler, jeg deler kunnskap som fungerer hvis du arbeider. Og klikk på kortene som vil dukke opp på skjermen nå som viser relaterte videoer om Seneca, om stoisisme, om andre praktiske filosofer. Fordi Aristoteles er bare begynnelsen, det er en hel tradisjon av praktisk visdom som venter på at du skal oppdage. Og her er min endelige utfordring til deg. Aristoteles skrev nær slutten av sin nikomakiske etikk at perfekt lykke er kontemplativ aktivitet, ren bruk av fornuft for å forstå sannhet. Men han erkjente at få mennesker kan eller vil dedikere hele livet til ren kontemplasjon. For de fleste av oss kommer eudemonia fra en kombinasjon av godt utøvde praktiske dyder, kvalitetsrelasjoner, meningsfulle bidrag og øyeblikk av kontemplasjon og læring. Det er ingen skam i dette. Det er rett og slett å erkjenne vår natur som sosiale og praktiske vesener utover rasjonelle. Så min utfordring, i de neste 30 dagene, praktiser aristotelisk liv bevisst. Velg en dyd per uke å fokusere på. Uke 1.
Praktiser mot ved å gjøre en ting som skremmer deg hver dag. Uke 2. Praktiser måtehold ved å si nei til en hengivelse hver dag. Uke 3. Praktiser generøsitet ved å gi noe verdifullt uten forventning om gjengjeldelse hver dag. Uke 4. Praktiser storsinn ved å tenke og handle i stor skala, utover smålige bekymringer. Også dediker 15 minutter daglig til seriøs kontemplasjon av en viktig sak. Og tilbring kvalitetstid med minst en person av utmerket karakter hver uke. På slutten av 30 dager vil du ikke være fullstendig transformet. Aristoteles ville vært den første til å si at fortreffelighet tar år eller 10 år å utvikle fullt ut. Men du vil ha bevist for deg selv at denne veien er ekte, er praktiserbar og fungerer. Du vil ha egne empiriske data om hvordan et didbasert liv ser ut og føles. Og du vil ha momentum som gjør det lettere å fortsette. De fleste prøver aldri en gang. De forblir fanget i mønstre arvet fra kulturen som omgir dem, stiller aldri spørsmål om det er en bedre måte. Du har nå mulighet til å være forskjellig, til å teste aristotelisk liv empirisk og ærlig. Sannheten om Aristoteles som de aldri fortalte deg er denne. Han var ikke bare en gammel filosof med interessante, men irrelevante ideer. Han var arkitekten av et komplett system for menneskelig blomstring som fungerer like godt i dag som det fungerte for 2000 år siden, fordi det er basert på dype sannheter om menneskelig natur som ikke har endret seg. Du har ekstraordinært potensial inne i deg. Du ble født med unike kapasiteter som, hvis utviklet til det maksimale og brukt godt, ville tillate deg å oppnå en fortreffelighet som få mennesker oppnår. Men dette potensialet realiserer seg ikke automatisk, det krever bevisst valg, bevisst praksis, år med dyrking. De fleste dør med sitt potensial fullstendig urealisert, ikke av mangel på kapasitet, men av mangel på retning og disiplin. Aristoteles ga deg kartet. Han viste didene å dyrke, praksisene å følge, fallgruvene å unngå. 2300 år med menneskelig erfaring har i stor grad bekreftet at han hadde rett. Moderne psykologi gjenoppdaget det han lærte. Nå mangler bare én ting. Du bestemmer om du vil bruke denne kunnskapen eller ignorere den. Vil du velge fortreffelighetens vei selv når den er vanskeligere enn middelmådighet? Vil du dyrke dider selv når samfunnet fremmer laster? Vil du tenke selv når det er lettere å følge mengden? Vil du leve bevisst selv når det er mer komfortabelt å leve på autopilot? Dette er spørsmålene som definerer om du vil blomstre eller visne, om du vil realisere ditt potensial eller kaste det bort, om du vil leve eller bare eksistere. Aristoteles kan ikke svare på dem for deg, ingen kan. Men han ga deg verktøyene for å svare på dem godt. Nå er det ditt ansvar, din mulighet, ditt øyeblikk. Livet du kunne leve, personen du kunne bli, venter. Begynn i dag. Begynn nå. Begynn med en liten handling av fortreffelighet og bygg derfra. Det er den aristoteliske veien, og det er veien til eudemonia. Takk for at du så til slutten. Dette plasserer deg i mindretallet som genuint søker visdom i stedet for bare underholdning. Vi ses i neste video. Til da, lev med fortreffelighet, dyrk did, realiser ditt potensial. Som Aristoteles ville sagt, vi er det vi gjentatte ganger gjør. Fortreffelighet, altså, er ikke en handling, men en vane. Gjør dette til din vane.